The attention, girl, I know you. Know you. But you're everything I want in life. Yeah. We're fighting danger like kung fu. Kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it. Nu är vi på Östbyberg Park på Kalashnikov-centret och har guncheck. Ja, men da tar vi neste. Den vi skal begynne på, den neste. Ja, men full control. Nå går jeg med Open-laget rundt på å se gjennom stagene en gang til, en siste gang før åpningsseremonien i morgen. Det gjelder å ha fått sett på de utfordringene som de kan møte,
Og det begynner de å få kontroll over nå, på den første skytedagen de skal gjennom. De skriver mye notater, og skriver ned de endringene som gjort på stagene, frem utifra hva som står I tegningen. Så da vil de være ganske godt forberedt når de kommer til brief på stagene når de skal skyte. Så som det I dynamisk sportskyting, så får man på World Shoot, så får man mellom 3 og 5 minutter gjennomgang før man får skyte. Av tidligere både World Shoot og EM-er, så har det vært da 3 minutter. Så alt man kan gjøre før man kommer I gang med skytinga, det veldig bra å få gjort. Siden man bare har 3 minutter til rådighet på gjennomgang før man skal skyte, så det greit å bruke tiden aktivt nå mens man allerede kan og mens banen tilgjengelig. Man fikk ikke lov til å gå ut og se på banene, men man får lov til å stå bak, så som man ser flere skyttere gjør her, og se over banene og tegne inn I de buklettene som man har fått. Så dagen I dag straks over. I morgen så det åpningsseremoni. Ryktene tilsier at det blir overflygning med jagerfly og I det hele tatt. Så det blir spennende å se hva russerne kan bidra med her. Jeg vil også være der med kamera I morgen, så det blir dere også, det blir da episode 5. Så håper dere har hatt fint med oss her I dag, og at dere vil fortsette å se på oss videre I morgen. Okay.